Når hun underviser fra Bibelen, når hun deler evangeliet med andre, når hun ber for syke osv., så skjer ting. Så ser jeg at Den hellige ånds kraft er over henne. Men likevel så snakker hun ikke tunge. Men hun opplever Den hellige ånds kraft allikevel. Så jeg vil bare oppmuntre deg i dag også. Hvis du ikke har opplevd, hvis det er en sammenheng der du på en måte har følt det presset, og at du må snakke i tunger, så vil jeg bare ønske å si det at du må ikke snakke i tunger. Det er ikke noe du må hvis det er en karismatisk sammenheng der du liksom føler på at du må. Men det er en god hjelp, vil jeg si. For meg har det vært en veldig stor betydning, som sagt, i mitt bønneliv. Hei og velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så har jeg et tema som ikke bare er forbeholdt pinsevenner eller karismatikere, men jeg tror faktisk dette her er for alle, i alle leire egentlig. Og jeg tror denne gaven som jeg skal snakke om i dag, en gave fra Den hellige ånd, er noe som er for oss alle, og jeg tror fremdeles at den er aktiv i dag. Jeg tror ikke den forsvant med de første kristne. Jeg tror ikke det var en gangs hendelse som skjedde på pinsefestens dag. Men jeg tror at det er noe som faktisk også skjedde etter pinsefestens dag, og jeg tror faktisk den er for kristne i dag. Så rett og slett headingen for denne undervisningen jeg skal ha for deg i dag er tungetale, og er tungetalen for oss i dag. Før jeg går videre, før jeg snakker videre om dette emnet, så la meg bare si også at du kan få mer undervisning, og jeg tar opp dette temaet også mer på mine sider bibelundervisning.com, og jeg vil lage på en måte flere deler av denne undervisningen, flere enkeltdeler. Det vil være deler som står for seg selv, men i dag så skal jeg snakke om tungetale. Forrige gang så snakket jeg om dere skal få kraft, så jeg skal ta opp litt forskjellige emner innenfor dette temaet. Men husk også at jeg har min ukentlige podcast. Jeg har hatt en ukentlig podcast faktisk i nærmere 15 år, som jeg har hatt en ukentlig podcast og en ukentlig undervisning. Så jeg begynte kanskje ikke podcast, ja, det er kanskje 13 år siden jeg begynte med podcastene. Men jeg har hatt det ganske lenge. Og jeg har hatt det hver uke i over 15 år. Så jeg har hatt det hver uke. Undervisning hver uke. Så følg med meg gjerne. Jeg har undervisningen på bibelundervisning.com. Jeg legger det ut der hver uke. bibelundervisning.com. Eller du kan også gå til Spotify, og du finner for så vidt linker på bibelundervisning.com. Og du kan søke der, eller du kan finne den linken der til Spotify og til Apple Podcast. Og til Google Podcast har jeg også, og til og med det, så har jeg sin Amazon Podcast har jeg også. Så få gjerne med deg mine podcaster. I tillegg til det så har jeg en YouTube-kanal, og det er kanskje den som er mest populær for tiden. Så har jeg sett det at den er faktisk ganske populær. Jeg får rundt en 40-50 treff i uka på mine undervisninger der, og det er ganske mye. Det har økt ganske mye i det siste. Så følg gjerne med meg på YouTube. Og hvis du ser denne her på video, og ikke lytter den på som podcast, og ser den på video, så er det sannsynlig at du ser den på YouTube. Og hvis du ser den på YouTube, så husk gjerne å abonner på kanalen min, og ta også deg en sånn bjelle, og ta gjerne og trykk på den også, så du får påminnelser når jeg legger ut ny undervisning. Og når noe nytt skjer på YouTube-kanalen min, så gjør gjerne det. Ok, så la oss starte med det som med dette emnet, med dette med tungetallet. Og jeg personlig synes jeg det er et spennende tema. Og jeg vet at en del er på en måte, det har vært en del diskusjon opp igjennom med dette med tungetallet. Og jeg vet at de siste årene har jeg hørt ganske ikke så mye om det egentlig, dette temaet. Jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg har ikke hørt så mye om det, dette med tungetallet. Kanskje fordi det ikke er i Norge, men det kan være at i visse sammenheng at man snakker en del om det fremdeles, men personlig har jeg ikke så hørt så mye om det. Men tungetallet er noe som er daglig for meg. Det er noe som jeg bruker daglig. Tungetallet er noe som jeg bruker daglig. Og jeg bruker det faktisk i mitt bønneliv, og det hadde betydd veldig mye for meg i mitt bønneliv. Og så jeg vet at det er noe som heter tungetale, og det er noe som jeg personlig opplever.
Og det, men det ikke alle som opplever den. Og det har vært en del sånn forkynnelse som kanskje ikke har vært så bra. Og som jeg ønsker å på en måte, hvis du har vært innom en sånn forkynnelse, så ønsker jeg å hjelpe deg i dag. Kanskje en negativ, litt sånn fordømmende forkynnelse rundt dette med tungetale, eller kanskje rett og slett at man har forkastet tungetale, eller det kan være forskjellige grunner til at vi på en måte ikke liker dette temaet så mye. Og kanskje hvis folk ikke liker dette temaet, så har de kanskje slått Kanskje gått over på en annen video likevel, men i hvert fall, kanskje du kan minne, eller hvis du er et møte på noen som er skeptisk til dette med tungetale, så ja, del gjerne denne undervisningen med dem, og si at hør på denne undervisningen her, og det er fritt til å dele min undervisning både på YouTube og på Facebook og så videre, så følger jeg fri til å dele undervisningen min. Del den gjerne videre til andre, så du er fri til å gjøre det. Men kanskje det er en del som har kanskje hatt en dårlig erfaring med det, og noen har kanskje blitt tvunget til å snakke i tunger, og noen har sagt på en måte at hvis du ikke snakker i tunger, så er du på en måte ikke en ordentlig kristen. Jeg har faktisk hørt det. Min kone faktisk har opplevd det, at noen sa til henne at de spurte liksom, snakker hun i tunger? Og hun sier, og vedkommende sier at hun sa at nei, hun snakker ikke i tunger. Altså, så da spør neste spørsmål, er hun da kristen? For siden hun ikke snakker i tunger, kan hun da være kristen, på en måte? Og det var nesten så i den gruppa som hun var i, på en måte, den sammenhengen hun var i, så var det nesten at man ikke, hvis man ikke snakket i tunger, så var man omtrent ikke kristen. Og var ikke en åndsfylt kristen, hvis du ikke snakket i tunger. Og du vet at jeg er kanskje en av de personene som jeg føler er kanskje mest åndfylt. Men hvis man skal bruke det uttrykket, så tror jeg min kone representerer en veldig åndsfylt kristen. Jeg tror vi alle er åndsfylte. For å være ærlig, så tror vi alle har den hellige ånd. Uansett om du føler den, eller om du opererer mye i gavene eller ikke, så har vi alle den hellige ånd. Så derfor så liker jeg på en måte ikke så mye det uttrykket lenger, egentlig. At den personen han har virkelig fylt av den hellige ånd, på en måte. For jeg tror vi alle er fylt, jeg tror vi alle har den hellige ånd. Vi kanskje opplever den mer, noen ser kanskje mer manifestasjoner av den hellige ånd, og vi ser mer kraften av den hellige ånd, kanskje manifesterer seg sterkere kanskje gjennom andre, og noen kanskje opplever det mer enn andre, men det vil ikke si at den hellige ånd ikke er der. Hellige ånd er den samme. Det er noe som Paulus snakker om i 1. Korinther 12 også. Vi har forskjellige gaver, men hellige ånd er den samme. Gud er den samme. Og som sagt, min kone snakker fremdeles ikke i tunger, men hun er allikevel en veldig, hvis man skal bruke uttrykket, åndsfylt kristen. Når hun underviser fra Bibelen, når hun deler evangeliet med andre, når hun ber for syke og så videre, så skjer ting, så ser jeg at den hellige ånds kraft er over henne. Men allikevel så snakker hun ikke tunger. Men hun opplever den hellige ånds kraft allikevel. Så jeg vil bare oppmuntre deg i dag også. Hvis du er i en sammenheng der du på en måte har følt det presset, om at du må snakke i tunger, så vil jeg bare ønske å si det at du må ikke snakke i tunger. Det er ikke noe du må hvis du er i en karismatisk sammenheng der du liksom føler på at du må. Men det er en god hjelp, vil jeg si. For meg har det vært en veldig stor betydning, som sagt, i mitt bønneliv. Så har dette med tungetale vært en stor styrke for meg. Og jeg har tro på at det fremdeles er noe som heter tungetall. For du leser om det i 1. Korinther brev, 12. Og for så vidt også i 14, så leser du om det, at det er noe som heter det. Og det var ikke bare noe som skjedde på pinsedag, men du kan lese flere steder at det handlet om det. Og spesielt der i 1. Korinther 12. Og jeg vet at det er ikke tatt opp sånn, det er ikke hovedtemaer til Paulus egentlig, det er dette med den hellige ånd, eller tale i tunger og så videre, det er ikke på en måte Paulus en hovedtemaer egentlig i brevene, det er egentlig mer dette med et annet tema som jeg er veldig opptatt av dette med loven og nåden, at vi ikke er under loven, men under nåden. Det tar faktisk Paulus mye mer opp i sine forskjellige brev, enn dette med manifestasjoner av den hellige ånd, eller kraften i den hellige ånd og så videre. Det tar han ikke så mye opp. Men det betyr at den ikke er der. Hvis du leser Apostlenes gjerninger, så vil du se demonstrasjoner av den hellige ånd ganske mye. Vi vil lese om det ganske mye der i Apostlenes gjerninger. Men Paulus tar ikke opp det så mye. Men sånn rent praktisk også, hvis du ønsker å oppleve tungetale, så er det ikke noe veien for det heller.
Og det på en måte flere hindringer av og til. Den for alle. Jeg tror at virkelig at tungetallet, det for alle egentlig. Og jeg tror at det finnes tre forskjellige typer tungetall også. Jeg kommer tilbake til det, men det på en måte, ja. Jeg skal forklare det litt nærmere, litt senere. Men den tungetallet som vi har for egen oppbyggelse, den noe som alle kan få. Den noe som alle kan oppleve, og alle kan oppleve. Men ofte så det noen sånne sperrer der, som gjør at vi kanskje ikke helt tør å på en måte snakke det, på en måte. Fordi vi tenker at det bare tull, på en måte. Det liksom, det bare for meg selv, det liksom, det mange sånne tanker som ofte kommer. Men jeg har sett konkret at mennesker har plutselig bare fått et, noen folk har blitt bedt for, at de bare plutselig har fått et nytt språk. Og det kom sånn automatisk. Det er ikke det samme som besettelse eller sånt nå. Og her ute som jeg jobber i Nord-Thailand, så er man egentlig litt redd for dette med tungetallet, fordi det er nesten som på en måte man vet at det finnes onde ånder og så videre, så man tenker at folk har onde ånder i seg hvis de begynner å snakke i tunger. Men i Norge så er det kanskje mer at vi på en måte, nei, det er bare tull. Det er kanskje mer tanken i Norge, at det er bare tull på en måte, det er bare noe vi finner opp. Det er ikke noe som heter det egentlig. Men jeg kan lese det om i Bibelen, og jeg har en egen erfaring om det, så derfor så tror jeg at det er noe som heter det. Og noen ganger så kommer det fort, når noen blir bedt for, så opplever de at et språk kommer. At de får noen tanker, og de begynner å snakke det ut. Det er ikke det at du liksom, leppene begynner å bevege seg selv, og du har ikke kontroll over det. Da bør du ha et lite varsko hvis det er slik. Du har kontroll over det. Men du, i tankene dine så har du kanskje noen ord som begynner å komme. Og så begynner du å snakke de ordene ut. Og det er ofte slik det skjer. At det er noen ord kommer, og noen ganger så kan det komme fort. Noen ganger så tar det tid. For min egen del så kan jeg si at jeg husker at jeg hadde den opplevelsen, men med kraften i den hellige ånd. Så etter at jeg hadde liksom fått den opplevelsen, hadde den opplevelsen, så opplevde jeg at bønnelivet mitt var helt annerledes enn det var før. Bønnelivet mitt hadde fått kraft. Og det lignet ikke engang på hvordan jeg ba før. Og jeg husker at jeg hadde en hybel på den tiden i Oslo, og jeg husker at jeg gikk frem og tilbake på hybelen min, og jeg ba til Gud. Og mens jeg ba litt sånn kraftig, jeg gikk frem og tilbake, og ba litt sånn høyt for meg selv. Og når jeg gikk der og ba, så kom det noen tanker til meg. Så kom det noen sånne ord til meg. Og da så var jeg klar over at, kanskje dette her er faktisk tungetalen. Så jeg begynte å bruke disse ordene litt når jeg ba, litt sånn innimellom. Og etter hvert som jeg begynte å be dem ut, så begynte det å utvikle seg. Og i dag så tenker jeg ikke over at jeg kan begynne å snakke det spontant, egentlig. Det er ikke noe som jeg tenker over lenger. De ordene kommer spontant, egentlig, nå. Når jeg begynner å be, og så videre. Så jeg har tro på det. Jeg har tro på tungetallet fremdeles. Og kanskje du lytter på denne undervisningen og sier at det er bare tull. Men den erfaringen som jeg har, den kan du egentlig ikke ta ifra meg heller. Jeg vet at det er en kraft der, i det å tale i tunger. Jeg vet at det er en kraft der. Det har jeg opplevd det så mange ganger, og i så mange situasjoner. Så jeg opplevde at den har hatt stor betydning for livet mitt. Og i 1. Korinter 14,4 så står det dette her, at det er den som taler i tunger oppbygger seg selv. Han taler hemmeligheter i ånden, står det også. Og i Romerne 8 også er det en skrift. Jeg vet at dette skriftet er kanskje tatt litt ut av sin sammenheng. Så det står ikke konkret at det er tungetale her det er snakk om. Så jeg skal ikke helt, hva skal jeg si for noe, helt tolke det slik 100%. Men det kan ha betydning. Det kan ha noe med det å gjøre. Så jeg vil lese det her likevel. Så i Romerne 8, 26 står det at her kommer også ånden oss til hjelp i vår svakhet, for vi vet ikke hva vi skal be om slik vi burde det. Men ånden selv går i forbønn for oss med sukk som ikke rommes i ord. Så jeg vet en del sier dette her, at for vi vet ikke hva vi skal be om slik vi burde det, og fordi vi ikke vet om hvordan vi skal be om hva vi skal be om slik vi burde det, så på en måte kommer ånden oss til hjelp her. Og,
Men den tungetallet nevnes ikke her, så jeg ser, det liksom en litt sånn vid tolkning, egentlig. Men jeg opplevde i mitt eget liv at når jeg går tom for ord, når jeg ikke vet hva jeg skal be om, på en måte, når jeg på en måte ikke har mine egne ord, så kan jeg bruke tungetallen, og det er til hjelp til meg. Og det hjelper meg til å be videre også. Så jeg opplevde at det er en del av det. At når jeg ikke vet hva jeg skal be om, så hjelper ånden meg til å på en måte be videre. Når jeg taler i tunger, så er det den hellige ånd som taler gjennom meg. Så jeg tror du kan bruke dette skriftstedet på det, men jeg vet at det er en vid tolkning, egentlig. Uansett så er ånden der, og han hjelper oss i vårt bønneliv. Han er der og hjelper oss. Om du taler i tunger eller ikke, så er han der. Og han går i forbønn for oss, og han hjelper oss i vårt bønneliv også. Om det er gjennom tungene, eller om det er på en annen måte, så er han i hvert fall der til å hjelpe oss. Og det tror jeg dette skriftstedet handler om. At noen ikke i situasjoner som ikke vet hvordan vi skal gjøre, hvordan vi skal komme gjennom dette her. Vi har kanskje vanskelige situasjoner som vi er oppe i. Og det er egentlig det litt i sammenhengen her, også i Roman 8. Han snakker om dette med at vi går gjennom hvem kan komme med anklagelser, og han snakker om dette med fordømmelse. Han snakker om at ingenting kan skille oss ifra Guds kjærlighet når vi går gjennom tøffe ting. Så det er på en måte sammenhengen. Og jeg opplevde at når jeg går gjennom tøffe ting i livet mitt, så kommer de ånden meg til hjelp. Enten det er gjennom at jeg bruker dette språket, tungetallet, eller på en eller annen måte så hjelper han meg. Jeg tror du kan bruke det skriftstedet i den sammenhengen egentlig, selv om det ikke står til å snakke om tungetall akkurat her. Jeg har også opplevd noe av det samme som du kan lese om forskjellige typer tungetaller egentlig. Jeg har opplevd også noe som skjedde på pinsedag. Det som skjedde på pinsedag var at disiplene de fikk et nytt språk. De fikk også de talte på en måte tunger som ikke var deres egne. Og noen av de tungene de var på, jeg snakker om englers språk også, og det er et språk som på en måte ikke er et menneskelig språk. Og det er også personer som opplever dette her, at de plutselig snakker et språk som de egentlig ikke kan. Det er et jordisk språk, som ikke er kjent for deg, men som er kjent for noen andre. Og jeg husker at jeg var i Afrika en gang på et teamtur, og vi var i et land i Afrika, og det var en jente der. På denne teamturen så ønsket hun å be for en person. Men hun kunne ikke kommunisere med den personen, fordi hun vedkommende kunne ikke engelsk. Men hun ønsker å be for vedkommende. Og hun begynner å be for vedkommende. Og når hun begynner å be for vedkommende, så får hun noen sånne ord. Og så begynner hun å be ut de ordene som hun får. Og ber over denne personen. Og etter hun er ferdig med å be, så spør denne personen, kan du språket mitt? Hun sa til henne, nei, det kan jeg ikke. Men du var jo nettopp på mitt språk, jeg forstod jo alt hva du sa. Alt det som du sa, det forstod jeg, det var på språket mitt. Og denne jenta ble, og vi alle i teamet egentlig ble veldig overrasket på en måte. Eller på en måte så ble vi litt begeistret egentlig. Oi, vi opplever jo det samme som vi kan lese om i Apostlenes gjerninger. Og jeg har vært borte i folk som har opplevd dette her, at de selv her ute jobber i Thailand, at de kunne ikke noe thai i det helt tatt. Og de kunne ikke kommunisere på thai, men med en person han gikk opp også og begynte å tale på thai, uten at han egentlig kunne det. Han bare snakket ut i ordene som han fikk, og det var på thai. Han kunne ikke thai-språket den gangen. Og jeg selv truffet den pastoren. Det finnes i dag. Dette med tungetall og så videre, det finnes i dag. Så jeg har flere eksempler på det, men jeg skal ikke gå så dypt i det i dag. Jeg skal ikke holde på så veldig lenge her i dag. Når jeg snakker om dette med tungetallet, som sagt, i Bibelen så finner vi egentlig det vi finner mest om tungetallet egentlig i 1. Korinter brev 12, faktisk 13 og 14. Det snakkes om dette med tungene. Og vi kan lese om det også i Apostlenes gjerninger en del. Så du finner det. Men det er ikke sånn veldig dyp undervisning på det. Det er ikke sånn veldig, veldig fokusert på det egentlig. Og du finner det egentlig ikke sånn veldig. Du finner ikke en sånn veldig sånn teologisk undervisning egentlig i Bibelen på det. Men det er ting vi kan trekke ut, og kanskje vi kan forklare det på forskjellige måter.
Og dette min forklaring. Det som jeg skal forklare nå min forklaring. Så ta det som min forklaring. Og hvis du har en annen måte å forklare det på, så det helt ok. Du kan gjerne forklare det på en annen måte. Og noen tenker at det kun gavene, det kun snakk om, og det bare noen som på en måte utvalgt til å få dem. De har tungetalen. Det bare noen som har gitt til noen enkelte. Og that's it. Det på en måte den eneste formen for tungetale. Men jeg tror at vi finner faktisk forskjellige typer tungetale i Bibelen. Og når vi leser Bibelen, så kan vi finne det. Og det er spesielt da i 1. Korinterbrev, og du kan også lese det da i Apostlenes gjerninger. Så, men jeg vil nevne tre forskjellige typer. Og den første dette her tungetale til eget bruk. Og det tror jeg at det noe som alle mennesker kan oppleve, alle kristne kan oppleve. Og dette på en måte der vi snakker med til Gud på et språk vi egentlig ikke forstår selv, og noen ganger så kan vi faktisk oversette det selv også. Jeg har faktisk fått tungetale og oversatt det selv, og jeg vet hva jeg egentlig har snakket om i tunger. Det har jeg også opplevd for meg selv. Men det er kanskje det som jeg bruker mest, er dette med tungetale til eget bruk, til egen oppbyggelse. Og det det som vi kan lese om i 1. Korinter 14, 2 og 4. Der står det at for den som taler med tunger, taler ikke for mennesker, men for Gud. Ingen kan forstå ham, men han taler hemmeligheter i ånden. Men den som taler med tunger, oppbygger seg selv. Så her snakkes det om noe, en tungetale, som handler om å oppbygge seg selv. Og det er som sagt det eneste skriftstedet som snakkes om det, egentlig. Men det nevnes i hvert fall her. Så det dette, denne tungetalen som oppbygger seg selv. Men du har også tungetale som i menigheten. Det er på en måte en tungetale som skal tydes. Og er en av disse ni nådegavene som du leser om i 1. Korinter 12. Og denne tydningen er en profetisk tale. Som er for, det kan være for hele menigheten, eller det kan være for enkeltpersoner som er der. Så det er en profetisk tale, og det er en tungetale med tydning. Og det er noe som vi leser om i 1. Korinter 12, 10, blant annet. Der står det at en annen får ulike slags tunger, en annen tydningen av tunger. Så her har du dette med at noen har tunger, og tydningen av tunger. Så som sagt, Paulus underviser om dette her. Hvis det var en engangshendelse som skjedde bare på pinsefestens dag, så hvorfor snakker Paulus om det her? Hvorfor underviser han menigheten om det her? Så han underviser om det, at det er noe som heter det. Og nå, at det var brukt i den første menighet. Tungetallet var noe som var brukt. Hvis du leser i kapittel 14 også, så ser du at mest av kapittel 14 handler om på en måte Paulus sin på en måte veiledning når det kommer til disse gavene, og spesielt dette med tungetale og profeti. Og han gir på en måte en veiledning. Han sier at hvis noen kommer inn og alle snakker i tunger, hvem kan da på en måte forstå dem? Så når dere samler og når dere er i menigheten, så snakk deres eget språk på en måte. Snakk så folk forstår dere. Ikke bare snakk i tunger, men snakk i ditt vanlige språk også. Og han måtte på en måte komme med en korreksjon. Fordi de alle snakket hele tiden i tunger, de hadde oppdaget dette med tungene, og de brukte det hele tiden. Så det er på en måte hvertfall det jeg kan lese ut ifra det Paulus snakker om i 1. Korinter 14. Les det for deg selv også, hvis du ikke tror meg her. Og du har den tredje tungetallet som også en del nevner. Og de to første er jeg i hvert fall ganske sikre på, og forså den tredje her også, men det er på en måte en litt sånn forlengelse av den andre her. Tungetallet med tydning. Det er på en måte en litt forlengelse med det. I 1. Korinter 14, 22 så står det at det, så er det tungetallet til et tegn. Ikke for de troende, men for de vantroende. Så du har også tungetallet som er et tegn for de som ikke er kristne. Og det tror jeg handler om dette med en profeti, at tungetallet også er en profeti. Og jeg husker en historie, nå
har ikke skrevet det ned her sånn, så dette går bare på et minne som jeg, eller noe som jeg husker for en del år tilbake. Og jeg har ikke tenkt så mye på det siste, så du får ta det som det kommer. Men jeg husker at det var en som fortalte at det var en predikant som fortalte dette der, som hadde opplevd dette her. Så de var på et møte, og jeg tror kanskje var, jeg vet ikke om det var i Amerika, nei, det var i Norge faktisk. Dette var i Norge. Og denne personen, det var en litt eldre dame som reiste seg opp og hadde en tungetale. Men så var det ingen som tyda det. Og hun satt seg ned igjen, og jeg tror faktisk hun reiste seg opp en gang til og snakket i tunger. Men så var det ingen som hadde tydningen. Og en del kanskje dømte henne og sa at ja, hun snakker bare på en måte, hun snakker bare vrøvlig på en måte, det var sikkert ikke fra Gud. De tenkte det, de dømte henne kanskje litt og tenkte at dette var ikke fra Gud. Men etter møtet så er det en person som tar kontakt med denne pastoren fra denne menigheten og sier at det som den personen sa der sånn, som ingen tyda, det var på mitt språk. Og jeg er ikke en kristen. Men når denne personen talte, så sa han at jeg er Herren din Gud. Jeg er Jesus som du har vært på jakt etter. Jeg er Jesus som du har vært på søken etter. Og tro på meg. Jeg husker ikke at det er helt ordrett, men det var jo noe i den retningen. Og så det var på en måte en tungetale som var til denne personen som ikke var kristen. Det var et tegn for denne personen som ikke var kristen. Så det er også en tungetale. Og det går for så vidt litt i tråd med 1. Korinter 12:10 også. Så det er det jeg vil nevne, at det kan finnes, at det er på en måte, du kan splitte det opp i tre forskjellige typer av tungetale. Tungetale for egen oppbyggelse, tungetale for menigheten, det er en tungetale med tydning, og så er det en tungetale som er for de vantroe. Så du har disse tre forskjellige typene som du kan finne i Bibelen, og spesielt i 1. Korinter 14, der du finner, det er egentlig 12 og 14 der du kan finne undervisning om dette her. Også det som jeg allerede har nevnt her sånn, at i 1. Korinter 14, 23 så står det at om hele menigheten kommer sammen på samme sted, og alle taler med tunger, og det er så kommer inn noen ukyndige, eller noen vantro, eller noen som ikke tror, da vil de si at dere har gått ifra forstanden. Dere er sprøe, hvis alle bare snakker i tunger. Så derfor så er det, selv i dag også, så er det på en måte en viktig på en måte, undervisning på en måte. Hvis det er et møte der på en måte det er mange ikke-kristne, og alle driver oss og sier shaka bahai et eller annet, ikke sant, de snakker i tunger, og det er mange ikke-kristne der, sånn, så vil de tenke at de er jo bare sprø. Disse folk her sånn, er jo sprø. Så derfor er jeg forsiktig med å be i tunger når det er ikke-kristne til stede. Å bruke tungetalen når det ikke er kristne til stede. Faktisk her ute som jeg jobber i Asia, så er jeg forsiktig med det uansett, fordi folk er ikke helt kjent med det, og det er redd for at det kan være noen andre eller noe sånt, og så videre. Men jeg har den fordelen at jeg er norsk, og de vet ikke om jeg snakker norsk, eller om jeg snakker i tunger. Så når jeg ber for mennesker, så ber jeg faktisk ofte i tunger, for mennesker. Og både på norsk og i tunger, men de som jeg ber for, de vet ikke forskjellen, så de gjør ikke så mye. Så jeg skremmer dem ikke. Men det er en viktig veiledning ifra Paulus, egentlig. For jeg tror at det er en del som har sagt at de kristne er sprø. De driver og snakker merkelige språk. Hva er det de holder på med? Liksom? Hva er det de leker med? Hva er det for noe tull? Så derfor er det viktig å ha visdom når det kommer til disse gavene. Hvordan du bruker dem. Når du ber for mennesker også, så ikke bruk, liksom, hvis det er norsken som forstår norsk, så ikke gå og si liksom, shaka bahai, kumbaya, et eller annet sånt noe. Ikke gå og si det, men snakk, gjør det på norsk, hvis du ber for ikke-kristne. Men hvis det er kristne som er kjent med tungetale, så er det ikke noe, så er det helt ok. Så det er egentlig bare en slags, eller ikke bare en slags, men det er en veiledning som Paulus gir oss egentlig her i 1. Korinter 14. Og det er egentlig det eneste stedet som Paulus egentlig snakker noe særlig om dette med tungetale.
Men det er der. Du finner det der, og du finner det der i Bibelen, og jeg tror at den har sin plass i menigheten selv i dag. Jeg vet at det en del som snakker imot det i dag, og det er litt, kanskje litt, til og med glemt litt. Da jeg vokste opp på 80-90, og kanskje 2000 også, tallet, så, eller jeg vokste ikke opp på 2000-tallet så mye da, men jeg var voksen allerede da, men i hvert fall på 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet, så var dette her ganske mye oppe. Og man hadde mye fokus på det. Og jeg tror fremdeles det er viktig i dag. Og kanskje den fokuset var litt feil også. Ja, jeg har forandret litt fokus, og jeg kanskje har forandret litt syn på dette her. Litt eller annet. Ikke så mye egentlig, men jeg ser at den måten jeg ordlegger meg på nå er litt annerledes enn den var for en 10 år siden. Når jeg snakker om dåpen i den hele ånd, for eksempel, så snakker jeg mer om ha en erfaring med kraften i den hele ånd. Og du finner uttrykket dåpen i den hellige ånd også i Bibelen. Jeg er redd for at vi har litt for mye fokus på det, på en måte, at det er en sånn, du må ha en spesiell opplevelse. Det er det jeg er ute etter. At mennesker vil ha en spesiell opplevelse, på en måte. De må ha de tungene, og alle må ha dem. Hvis man ikke har disse tungene, så er man ikke en ordentlig kristen. At hvis du ikke taler i tunger, så er det på en måte ikke en ordentlig åndsfylt kristen, på en måte. Og jeg liker kanskje ikke helt at vi klassifiserer folk, eller putter folk i bås, eller har klasser forskjell, på en måte. At vi er mer åndelige hvis vi taler i tunger. Hvis du har tungetalen, så er du mer åndelig enn de andre. Og det liker jeg ikke, og det tror jeg ikke er riktig. Vi må alle gå ved kjærligheten. Det handler om kjærligheten. Og uten kjærligheten så kan du snakke så mye du tunger du vil. Men det gagner deg ingenting hvis du ikke kjærligheten der ligger der i bånd. Og det er faktisk noe som Paulus snakker om i 1. Korinter 13. Så kjærlighet må ligge i bånd. Det er det jeg sier, og det er det jeg gjentar meg selv på her i min undervisning. Kjærligheten må ligge i bånd, er det som jeg ofte snakker om, og ofte sier. Ok, så det var det jeg hadde om dette med tunger, og jeg kunne sikkert ha snakket en hel del mer om dette med tungetale, og dette emnet kunne jeg kanskje ha snakket mer om. Jeg vil faktisk bare helt til slutt bare komme med en oppmuntring og si dette her, at hvis du har spørsmål rundt dette her, eller noe du ønsker jeg skal snakke mer om, eller har spørsmål rundt disse tingene, så føler jeg fri til å gi meg en respons. Du kan enten gå til bibelundervisning.com, og jeg har et skjema der som du kan fylle ut, og du kan gi meg et spørsmål der, gjennom et skjema som du finner på bibelundervisning.com. Eller du kan også gi meg en beskjed på, du kan bruke Messenger, eller du kan gå inn på Facebook, se på bibelundervisning på Facebook, send meg et spørsmål der for eksempel, eller bruke med, som sagt, du kan også bruke Messenger hvis du skulle ønske det. Så det er flere muligheter. Så følg gjerne fri til å gjøre det. Gi meg gjerne et spørsmål, eller en kommentar, eller noe sånt noe rundt dette her. Kanskje gi meg en opplevelse som du har hatt med dette. Og hvis det skal være noen spørsmål, så send meg gjerne mail, og etter hvert så kanskje vil jeg svare også på disse sendingene som jeg har hver søndag, så disse podcastene som jeg har hver søndag. Så gjør gjerne det. Gi meg på YouTube også. Hvis du har kommet inn på YouTube, du kan gjerne skrive meg et spørsmål der på YouTube, der på kommentarfeltet på YouTube. Så det var det jeg hadde for deg i dag, og følg videre med meg. Jeg vil snakke mer om dette med en hellig ånd, og den kraften i en hellig ånd, og så videre etter hvert. Så følg med meg videre på bibelundervisning.com. Og husk også dette helt til slutt, hvis du skulle ønske å gi en gave til denne tjenesten som vi har på nettet, eller til oss som familie, så føler jeg fri til å gjøre det. Og hvis vi trenger også mer faste støttepartnere, så gå gjerne på bibelundervisning.com og finn nyhetsbrev, og finn ut hvordan du kan motta våre nyhetsbrev, og finn ut litt mer ut hvordan du kan gi til oss. Hvis du ønsker å være en fast støttepartner, så har jeg et annet kontonummer som du skal bruke, ikke det kontonummeret som jeg vanligvis bruker. Men hvis du skulle ønske å gi en gave, så følg deg fri til å gi en gave på VIPS 990-354, VIPS 990-354, eller dette kontonummeret hvis du ønsker å gi en engangsgave, så gi på dette kontonummeret som du også ser på skjermen her, eller du finner det på bibelundervisning.com. Så gå gjerne til bibelundervisning.com, finn mer undervisning i samme tema som dette her, og bli oppmuntret, og jeg ønsker å denne undervisningen skal være oppmuntrende for deg. Så det var det jeg hadde for deg i dag. Gud velsigne deg.